Ja, Kari, da er vi i gang med uke to her på Mallorca. Vært gjennom en treningsuke. Hvordan føler du den treninga dere har hatt? Den første uka har vært, ja, for din egen del, så i forhold til kanskje hva du er vant til? Det har jo vært litt flere økter om dagen og sånn. Jeg har jo hatt det en del før òg, men ikke så mange. Vi har jo ikke hatt 3 økter ennå, da, men ja, det blir jo det. Og så varer økta litt lengre, da. Det er litt mer sånn at jeg er mer opptatt av å gjøre det veldig ordentlig og gi kamplikt da når vi først gjør det. Og så er det heller litt mer pauser, og det er viktig at vi drikker mye og sånn òg, så det blir jo litt mer pauser. Men så er det jo veldig effektivt, så får jeg veldig mye ut av treningene. Så det er veldig bra. Og så får dere litt skjult læring der også. Får en del, Leif prater en del om forskjellige viktige elementer med både øvelser og inn mot kamp, alt som er viktig rundt. Hvordan er det å få den undervisninga også på feltet? Det er jo veldig bra at vi får det der og da, så vi liksom kan begynne å jobbe med det allerede med en gang. Sånn at du liksom blander teorien med å gjøre det praktisk ganske fort, da. Fordi da ser vi fort åssen eller prøve å forbedre med en gang og gjøre det han sier, og så ser vi åssen det går. Det er kanskje bedre å få det litt mer sånn også enn Ja. å sitte 2-3 timer Ja, i ikke et sant. klasserom. Sitter du så lenge, så blir det litt sånn kjedelig etter hvert, og du detter kanskje litt ut. Så det er veldig greit å få det på banen, ja. Litt sånn litt om ganga. Men treninga i dag. Vi har litt mer på session i dag og har en pasningsøvelse som vi har en del løping og litt kombinasjoner i. Hvordan syns du dagens økt var? Den var veldig bra. Det var mye fokus på kvalitet på pasninger og tørre å ha harde, ordentlige pasninger, fordi vi må jo ha det. Hvis ikke så blir det jo lett for motstandere å ta pasningene og ja, bryte opp. Så det er veldig bra at ja, trenerne er på oss hele tida, og at vi skal tørre da, å gjøre det ordentlig og ikke bare safe. Det er veldig bra. Da utvikler vi oss jo mer òg. Og så har du en styrkeøkt her. Du går litt på bein i dag. Litt mer overkropp forrige uke. Hvordan har styrkeøkten vært nå, med både utendørsstyrke og innendørsstyrke? Nei, Ylva har jo veldig bra økter. Hun kan mye og hjelper oss til å gjøre øvelser riktig. Og så er det både styrke og ganske mye skadeforebyggende. Og det er veldig viktig når vi trener så mye som vi gjør, og det er mye forskjellig underlag, eller egentlig ja, eller hardt underlag mye, da. Så det er viktig at vi får passe på knu og alt, egentlig. Så det er veldig bra økter, ja. Og jeg føler vi får trent mye av kroppen, da, og mye av det som er viktig for oss som fotballspillere. Så får dere en økt med hurtighet og spenst seinere i Ja. dag. Hvordan er inngangen for din del inn mot en sånn type økt? Det er veldig morsomt med sånne økter, da, med stige og hurtighet, og jeg trenger å øve på det, så det er bra at det blir litt mye av det. Og til slutt, hvordan føler du sånn at dere har kommet inn i rutiner og den biten der med forhold til å skape litt vaner med de tidlige øktene og den hverdagen dere har der? Jeg syns egentlig vi har kommet veldig godt inn i det. Vi våkner jo Jeg våkner nesten før vekkerklokka ringer, og det er liksom vi legger oss jo ganske tidlig, så det er ganske lett å stå opp, egentlig. Og så er vi flinke til å både mat og slappe av og alt. Jeg syns vi har vent Eller jeg føler jeg har vent meg ganske bra til det allerede, egentlig. Og så blir det jo mer trening etter hvert, så får vi se åssen det blir. Da er det jo bare å ete enda mer og slappe av mer og være mer opptatt av restitusjon, da. Ja, for hvordan er det å kun tenke fotball og ikke tenke på skole og jobb og alt annet som kan forstyrre? Det er veldig deilig. Det er jo ingen bekymringer, egentlig. Det er jo bare å spille fotball, ja. Det er jo det som er morsomt. Så det er jo drømmelivet, det. Da får vi ønske deg en fin dag og fin uke videre, så satser vi på en god treningsuke framover. Ja, vi gjør det.